zon en mannen. Hoe wij we het ras aan vrienden liep op rijden, zo flink soms zou kunnen lagen, mijn jong te wien. Hoe was op Lee als u smeest en wat u opponnen? Oh mama, mama te bruna, hoe deinsa? Ja, trodde englerne van ze. Og brudgommen han banker seg av glede. Og far til brudet han står og stanger høy i veggen. Lyd for bank. For ingen hadde fortalt han at Jesus hadde laget bank. Jesus han tok ansvar. Han tok en bøtta med vin og hoppet opp på bordet og skjenka vin til alle sammen. Drikk folkens, vær bra! Ikke vent til senere! Berus dere! Berus dere! Vær lystig! Å, hellige kvinne, hva dumme mamma, glemt meg rent! Ta en tår du også, drikk en dråpe! Nei takk, gutten min. Mamma tåler ikke vin, mamma kan ikke drikke vin. Mamma blir bare svimmel, og etterpå begynner mamma bare å prate en masse tør. Nei, mamma, det blir dårlig av denne vin. Dette er en ekte og god vin. Jeg kan lage den selv. Ta en tår, mamma. Nei takk, gutten min. Jo, nei, jo, nei, jo, nei, jo. Ok, en liten tår. Det blir det livet regnet!